Da vil jeg gjerne ønske velkommen til neste serieskaper som er her i virkeligheten, og det er Lene Ask. Velkommen. Få en mikrofon. Veldig hyggelig at du er her. Fint å være her. Du har jo faktisk lagd utstillingens nyeste bok, så vidt jeg kan skjønne, som er «O, bli hos meg», og som forteller historiene til norske misjonærbarn. Kan ikke du fortelle litt om hvordan den ble til? Ja, det har egentlig utgangspunkt i den forrige tegneserien som er kommet, som heter «Kjære Rikard», som handler om et misjonærbarn som levde på slutten av 1800-tallet, begynnelsen av 1900-tallet. Den kom i 2014, og jeg fortalte historien om Rikard via en brevveksling mellom Rikard og faren, for faren var misjonær på Madagaskar. Og etter den boka kom ut, så ble jeg kontaktet av en del misjonær som hadde vært misjonærbarn, og som levde nå, og som fortalte liksom samme historie som Rikard. Om ensomhet og det å være alene og det å vokse opp uten mor og far og uten språk og mulighet til å fortelle om den lengselen og om det savnet og om de negative erfaringene, fordi da følte jeg at det var illojalt da overfor misjonsprosjektet hvis de sa noe som var negativt. Så da fant jeg ut at jeg kanskje kunne på en måte gjøre sånn at de fikk fortelle sin historie av tegneserien. Ja, fortell hvordan du har jobbet med det virkelige stoffet som disse historiene er. Jeg har intervjuet disse 10, og så har de de har fortalt sin historie, og så har jeg redigert, plukket ut det jeg ville ha med i historien, og så har de godkjent det, og så har jeg illustrert til, og så har de vært med på den prosessen, og så har det blitt bok til slutt da. Hvordan var det å slippe noen andre inn i den kreative prosessen på den måten? Det var litt utfordrende, for man ville jo helst ha all kontroll selv som kunstner. Men i dette prosjektet så var det et veldig viktig premiss, fordi at de har aldri fått lov til å eie sin historie. Det var jo på en måte det som var problemet. Så da ville det vært veldig dumt hvis jeg skulle presse deres historie inn i mitt kunstneriske konsept på en måte, eller de måtte føle at de eide historien helt til siste slutt. Og det var veldig interessant og rent sånn kunstnerisk for meg å se hvor langt kan jeg gå i møte med den andre som forteller historien uten at jeg føler at jeg mister min kunstneriske integritet da. Ja. Og det var ganske langt. Ja. Ja. du sa her på scenen på OCX i fjor, tror jeg, noe sånt som at du synes tegneserier er den redeligste formen for sakprosa. Ja. Kan du ikke si hva du mener med det? For det er vanskelig å like. Og det er kanskje litt fordi at jeg kommer fra, jeg er fotograf egentlig. Og fotografi har en sånn påstått sannhet at dette er objektivt sant. Mm. Mens tegneserier kan aldri ha det. For tegneserier har alltid sporet etter den som har tegnet og den som forteller. Sånn at alle som leser vet at dette er en versjon. Mm. Sånn mener jeg med at derfor er det redelig. Mm. Tusen takk for at du kunne komme. Jeg tror det var det. Og dere må få med dere boka, alle bøkene her. Ja, klapp først.